Jeg heter Eskil. Jeg heter Vetle. Nei, vent. Jeg er Vetle. Jeg er Eskil. Og vi driver med mekatronikk, og jeg er 22 år gammel. Jeg er 21. Jeg har alltid vært glad i å bygge Lego og tekniske duppedingser, så har jeg drevet med det siden jeg var liten. Og jeg har en bestefar som var veldig opptatt av yrkesfag, og en morfar som var elektriker og elektrikerlærer også. Så det lå litt i kortet av det også. Så synes jeg automasjon var veldig interessant når jeg gikk på videregående, så da valgte jeg det. Jeg har vært interessert i skruing, og far min har jobbet med det samme. Så jeg har alltid vært interessert i det, så det var litt naturlig valg. Jeg har aldri konkurrert i yrkesfag tidligere, før vi ble introdusert for yrkes-NM. Det var WorldSkills som startet konkurreringen, ja. Vi hadde en kvalifisering først, som gjorde at vi kunne kvalifisere oss til NM. Og så hadde vi NM før vi fikk lov å være med på yrkeslandslaget. Det var jo ganske lite det vi hadde på NM. Ja. Men vi var jo med i Polen i fjor, som var jo en mye større skala, og det er jo utrolig gøy. Men jeg tror det blir enda bedre nå i Frankrike. Det var veldig overraskende hvor stort det var da. Altså, jeg var ikke forberedt på det i det hele tatt. Så jeg har bedt mutteren og fatteren kjøpe seg gode sko til de kommer nedover. Vi prater om mange titalls fotballbaner i areal, så det er nok stort. Altså, samholdet i laget er mye mer viktig enn det jeg faktisk trodde før jeg begynte her. Det er når du kommer fra disse konkurransen, så er du veldig mentalt utslitt. Og det er godt å ha flere å være med som også er litt utslitt, koblet av. Vi får litt tid til å gå rundt i Frankrike, og da er det jo artig å være flere. Og sånn som nå, da, som vi har samlinger, så er det fint at vi møtes og kjenner hverandre litt fra før. Da. Og så selv om de andre deltakerne ikke har den peilingen på faget vårt, så det er veldig hyggelig å bare kunne ta en helt vanlig prat når den er ferdig. Kan prate på norsk i stedet for engelsk, som den har gjort hele dagen. Det er veldig godt å bare ha noen støttespillere på den måten. Jeg vil absolutt anbefale andre å være med på det her. Det er helt fantastisk å være med. Du møter nye folk, du lærer nye ting, både om deg selv, men også faget ditt. Vi får jo reise utenlands og se, og det er ingen negative sider ved å være med på dette her. Det er helt fantastisk.